Forse è il gioco. I dog, ska vi ha en ny serie med vad gör vi idag med Lea, Martina? Ja. Ja. Video. Och idag är vi vi är ute på sotar i ögon, märker jag inte. Det snöar här ute. Men, så nu ska vi ha en liten akedag. Men snön, nu är det snart. Eller nu blir det snöad. Så nu har snöan lite smälta. Det var kallt, men det var väldigt gøy. Nå skal jeg kjøre, følg med. Her kommer Lea. Ok, da er du på sightseeing-tur med Benedicte og Martine. Da skal vi kjøre. Er du klar? Nei, jeg er klar. Kamera. Vi får håpe at dette går bra. Start! Oh my god. Det går. Det svinger litt. Det humper litt. Men det funker. Det var litt annen tur. Det var litt annen tur. På kjelke. Ok, da var det konkurranse mellom Lea og kjelken til Martine. Og Lea som kjelke og Martine. Eller jeg vet ikke om det er konkurranse. I hvert fall de skal opp bakken! Da kommer de begge to. Det er ikke konkurranse, det er bare for morsom. Oi. Der var begge utslutt og ferdig. Abonnere, trykk liker, kommenter. Ja. Tusen takk for videoen. Det kommer sikkert til flere Hva gjør vi i dag i skolen. LMB, over og ut, og ha det bra!